så det blir oppi opp. Jeg synes det minner jo veldig om de her musikkdealene som jeg hørte før, som var sånn type artistkontrakt før det ble vanligere med lisenskontrakt og distribusjonskontrakt, som mye bedre for artistene nå. Men sånn, de gamle artistkontraktene som jeg har hørt om før, at du ga vekk masteren din til plateselskapet, sånn at de eide masteren din. Og så fikk du kanskje da, hvis du hadde hatt litt suksess i forkant, så fikk du da et fett forskudd. Og det var sånn, og det er jo et, kanskje til og med bra forskudd da, som du virkelig kan leve på. Og så er du da en slave for sjappa, for det er jo et forskudd som da også betalt ned av din kvote av royalty-prosenten. Du har kanskje en royalty-prosent på sånn 10-15-20% eller noe. Og du skal liksom tjene inn 1 million kroner og få til forskudd på den 20%, mens de casher inn fra dag 1 på 80% sin, er helt åndsvagt, og så sitter de på masteren til evig tid, og når forskuddet de har brukt opp, så er det en søkker der med en to-album-deal, du må lage to album til for det plasselskapet. Så du innser da bare sånn at du er egentlig bare en slags slavehore som får da 3 millioner betalinger, og så må du... Du er egentlig bare ansatt. Ja, og så recouper de aldri, fordi at du... Nei, du har fått... Og det er liksom deilig. Jeg gjør det jo sånn at når jeg gjør en avtale, så får folk pengene for alt jeg trykker opp, så slipper jeg avregne. Jeg synes det er så kjedelig med avregning, det tar jo så mye tid. Mm. Så nå trykker jeg opp liksom... Hvis jeg trykker opp 500 CD nå, så får de 25% lisensieringsfi, som er ganske høyt, så får de alle de pengene for hele opptrykket, og så må jeg slite med det. Av og til så må jeg trykke opp nytt opplag, og da får de forskudd på de neste 500. Men som regel så sitter jeg jo igjen med halvparten, men da tenker jeg, den tiden det tar å styre med det, og hvor mye glede det er over at de får... Jeg har jobbet nå med det norske albumklassikere, det er det enkelt artister, skal ikke si hvilken, men det er det enkelt artister som har hatt avtale med plateselskapet sitt, og da snakker vi sånn slutten av 70- og begynnelsen av 80-tallet og sånt, hvor de har fått beskjed om at... ok, vi tar pengene for plata, og du tar alle pengene live. Er ikke det en bra deal da? Jo, kjempefin deal. Så har de det skriftlig, de eier en master resten av livet. Altså, jeg hadde utbetaling til en artist nå, som fikk sine første penger noensinne for plata, som vedkommende da har gitt ut. Det er helt perverst så mye kjeltringstreker som det har vært i norsk platebransje i alle år. Så det er liksom, og det at folk, det med forskudd, ikke sant? Hvis du skal få lønn den 30. Det er liksom, det får jo de fleste, eller en eller annen dato da. Men egentlig forskudd er egentlig bare å si at du får lønna di 2 uker før. Mm. Wow! Yes, jeg får lønt! Ikke sant? Det har jo ingenting å si i det store heller. Forskudd er altså det dårligste konseptet, et sånn økonomisk konsept. Det er helt koko dårlig konsept, og av og til får man ikke noe spesielt mye engang. Hvis du får en million og har kontrakt på at du ikke skal nødvendigvis recoupes, men der er det også sånn at det er gjerne 2, gjerne 3 plater når du først skriver en sånn avtale. Så det betyr jo at plateselskapet i teorien aldri betaler deg mer enn forskuddet ditt. Mm. Og du må også selv betale for promoteringen som plateselskapet gjør. De putter gjerne det på deg også, som du også må da betale ned. Og gjerne musikkvideoer også går liksom rett i, på den biten du også må betale ned sånn. Så det er et ekstremt uferdig system. Men nå er det faktisk på det verste, synes jeg. Da. For nå er det jo sånn at nå selges det jo ingenting. Og nå er det sånn at et plateselskap nå er jo helt overflødig. Du trenger jo ikke noe plateselskap. Jeg tenker jo at det er på en måte effektivt som en bank på sett og vis. Da. Altså du kan, hvis du virkelig har et sånt kjempeambisjøst prosjekt og trenger penger, du har ikke pengene, men du trenger på en måte å liksom få lånt 1 million kroner rentefritt, men, så er jo det nesten sånn... Men det er ingen selskap som opererer sånn, i hvert fall indie mindre selskaper nå. Det eneste, liksom, hvis du hadde gitt ut en plate og skulle gitt ut på et vanlig sånn norsk medium-stort indie-selskap, så ville de sagt... Ja, Wolfgang, nå er vi spent på å høre, og så kommer du litt sånn naiv og herregud, jeg håper de sier ja. Vet du hva, vi har lyst til å gi ut dette her. Da har du spilt inn plata di. Og da sier de, støttepenger som kommer inn, altså støttepenger til innspilling, det beholder du, men støttepenger som kommer inn til plata, altså publiseringsstøtte, det beholder vi. Og da tenker du, ja, herregud, det er jeg bare så glad for å få platekontrakt. Og det er sånn der, og så eier de masteren som du har spilt inn for dine penger, og så er det sånn at 1 av 3 plater som gis ut i Norge får det som heter publiseringsstøtte på 90 000. Så hvis du legger merke til mange selskaper nå, så er det bare om å gi ut flest mulig plater som de ikke betaler for. Fordi de vet at 90 000 kommer inn uansett på hver tredje plate. Noen ganger er det oppe i annen hver plate, men sjelden mindre enn 1/3. Så mellom 33% og 50% er liksom malen for alle norske selskap som har holdt på en stund og som har litt track record. Og det vil da si at... Det er 1 og gjerne 2 personer som jobber i et plateselskap, gjerne 1. Den ene personen skal kanskje gi ut
20 plater eller 15 plater I løpet av et år, det jo en sånn ganske greit tempo. Det betyr at de får da på hvert fall 5 av de, 90 000. 5 ganger 90 450 000 kroner som de har I utgangspunkt bare for å gi det ut, og så kommer salg I tillegg. For ikke å betale noen verdens ting. Det liksom null utgifter. Det er så drøyt. Så jeg har liksom tenkt, hvordan kan man fucke opp eller snu opp ned på... For nå ender det opp med at det støttes jo mangfoldig hundrevis av millioner kroner som går inn I støtte til plattselskaper som artistene absolutt ikke trenger. Av og til så det greit med et plattselskap som med på litt sånn risiko og sånt, men det ikke noe risiko lenger I de norske plateselskaper nå. Mm. Så jeg har tenkt liksom, det en artist trenger jo en doer, en som gjør... Altså det jo det, musikklinjer og sånt, og nå burde jo bare utvikle doers. Mm. Altså Prince, han hadde en som var manager, tour manager, var alt liksom gjorde alt for han. Ja. Så han hadde en idé, så han, jeg skal spille 20 konserter, do it, sett 20 plugg, jeg skal ha så mye penger. Så det den jobben gjort. Han hadde ikke et plateselskap, han styrte liksom kjappa seg selv de siste 15-20 årene, hvor han bare liksom gjorde alt han kunne for å unngå å gjøre ting vanskelig. Og det jo liksom, jeg tenker på, man trenger en eller annen som vil deg vel, og en som kan business, og en som kan plugge på Spotify hvis du driver med sånn type musikk, eller en som kan booking, sånn type ting. Men det siste du trenger at noen eier masteren din, trykker opp en plate som ikke selger, for det selges jo ikke I det hele tatt, og legger ut noe på Spotify jo ikke noe vanskelig I det hele tatt. Så det jo, altså hvis du kunne bare bruke de 80% eller hva det for noe da, som artistene sitter igjen med, eller 50 I noen ekstreme tilfeller hvor det gode dealer, så kan du bruke 50% på å hyre inn en person når du først I studio og bruker flere hundre tusen kroner. Mm. Bruk nå de siste 50 000 på å hyre inn en person som hjelper deg gjennom et år med alt det kjedelige, så kan du bare konsentrere deg om musikken. Det jo mitt store... Så jeg mener at det burde være en sånn hub nå som bare lages, som bare... selvpubliseringsplattform hvor det sitter kompetanse fra plateselskapene og blitt det veldig kjedelig I en podcast? Nei, dette her, det det de ikke gjør. Nei. Dette her var jo den mest interessante biten, spør du meg. Okay, ja. Nei, at det, altså, man samler hele kompetansen på å selge dette her til utlandet, at man booking, alt mulig sånt, det det man trenger. Man trenger en eller annen sånn felles hub. Jeg har laget et opplegg på det, men jeg presenterte dette her for en stor norsk distributør og sa alle selskapene her overflødige. Hva med å gjøre det på denne måten? At alle mister alle, eller vi driter I rettigheter. Da det bare at vi jobber for artistene. Det ble så dårlig stemning at det var helt nifst. Da koste jeg meg så fælt. For alle visste at jeg hadde rett. Men nå går altså flere hundre millioner til selskapeiere I støtte, mens de pengene bare burde gått til artist. Men jeg opplever at det veldig mange av de unge artistene nå, og flere som har gått ut fra major labels med den erfaring og kontaktene de har, at de... forteller artistene om å eie masterne sine selv, lage ferdige låter, liksom bruke de studiemulighetene du har, og så kontakter de ikke de store labelene før låta helt, helt ferdig, og går da rett og slett bare sånn på en sånn frieri tokt, at her en ferdig låt, du kjenner artisten, vi interessert I en distribusjonsstil, og dette premissene. Ja. Og liksom revkjører, jeg har I fall sett, jeg har hørt flere stå at de revkjører bransjen direkte, og sånn, de får sånn, de kan gå til Sony Universal samtidig, og så kappes de liksom å få den ut, liksom, bare for at de vil ha den da, og så blir de prosentene til som går tilbake da, til artist og management enormt mye større, så jeg tror jo, de unge artistene som kommer opp nå ekstremt mye mer businessbevisst enn på en måte, skal vi si, de gamle artistene som bare ville være artister, lage musikk I studio, kose seg, og ikke tenke på alt det andre, men jeg tror det blitt en slags både den produsentrollen, artistrollen og det businessrollen flyter litt over I hverandre nå nesten, altså det sånn litt nye tider her. Det nok litt sånn at du har to forskjellige typer musikk egentlig, det musikk som laget for underholdning, og så det musikk for musikere på en måte, og jeg føler at veldig mye underholdningsmusikk, altså hvis du sitter og ser på hva jobben til folk som jobber I et plattselskap nå, det jo å sitte og telle streams, det å se, oi, her skjer det ting. Ja. Dette et band som... Vi kontakter dem. Hei, har dere lyst på en avtale på 3 singler? Hvis dere gjør det jævlig bra I løpet av 3 singler, så gir vi ut en hel platte med dere. Så du låst. Og så, hvis det går bra, så tjener de penger. Og går det ikke bra på de 3 singlene som de betaler for selv, det ikke noe. Ja. Men det klart, det pushet som et stort plattselskap kan gi, da, det kan jo være avgjørende. Og det jo det en grunn til at noen artister liksom gjør det bra år etter år. Det fordi at nå sitter det noen på Universal, eller Warner, eller Sony, og bare...
fy faen gutter og jenter, nå skal vi sørge for at den, ikke sant, og sitter det 20 maur rundt og jobber for deg, så jo det mer enn en maur som jeg Og jeg kan ikke gjøre noe særlig til eller fra som en sånn pop, det ikke så mye jeg kan gjøre som en enkel label for en artist som har ambisjoner om å bli en ny Staceman. Da må du enten jobbe i et sånt system som Staceman gjør, eller så må du være på et stort plasseskap. Mm. Det tilbake til juksegreiene, jeg har jo skjønt at det ekstremt mye kjøp og salg også på Spotify med fake streams, og det har startet helt tilbake med flere norske artister jeg vet om, hvor da, altså folk i systemet, i liksom artistene sine kretser, har jo liksom snakket liksom høyt og skryttet liksom at de har kjøpt seg inn på VG-listen opp til flere ganger. Det er nesten umulig å oppdage det. Spotify i faen. Det har den kumulative effekten. Det er liksom sånn artister som på en måte, jeg alltid tenker sånn, er litt tøysartister som plutselig dukker opp på Spellemann, og så er det sånn det er så mange muligheter ute for å og veldig liten nedside for å bli tatt da. Og det er liksom også mange bedritende ting som skjer i Spotify, både at Spotify liksom har sine egne artister, sine egne låter, sånn at de slipper å betale disse egensignede artistene som ingen vet hvem er, så slipper, så kan de sitte liksom på en større del av royalty-kaka som ikke blir utbetalt, og det er ganske mye shady greier som foregår i Spotify. Altså. Ja, altså Spotify er roten til så mye vondt, at jeg jo vurderer hele tiden. Det eneste som er synd er at jeg kan jo, hvis jeg har lyst, kan jeg trykke på en knapp på maskinen min nå, og så kan jeg trekke hele katalogen min fra Spotify. Mm. Det er det som gjør det så kjørt da. Du så hva som skjedde når Neil Young og Joni Mitchell trakk seg på grunn av han der Joe Rogan. Og da tenker du, dette her kan skje når som helst. Og så sitter man og tenker, jeg er jo hypp på å høre den musikken jeg vil høre på når jeg vil høre på den. Mm. Det er litt sånn med Netflix også. Faen, det var ikke på Netflix. Er den på HBO? Nei. Faen, hvor kan kjøpe den på iTunes? Nei, den ligger ikke der. Liksom, du blir gæren av det. Mm. Hvis du har bestemt deg for å se den, en ting er hvis du bare gjør Spotify, og bare kjøper det som kommer renne inn mot deg. Oi, nå, dette anbefales til deg, vi ser på den. Du blir bare sånne små maskiner da. Og det er liksom sånn film også, at du skal jo være litt bevisst på valgene du tar. Du skal ikke bare alltid bare ta det som ligger øverst på anbefaleslista. Så jeg mener at det blir dårlig kvalitet på seing generelt når andre skal bestemme for det. Jo større utvalget er, jo vanskeligere er å finne noe du har lyst til liksom, å høre på. Liksom, hvor du hørte liksom et album sist fra start til slutt i Spotify. Liksom, det, ja, jeg gjør det. Jeg er helt bevisst. Jeg har jo CD-spiller i bilen, og jeg hører jo på Thriller, og det der albumet til Katie Melua som jeg har en CD fra 2005, de går på repeat i bilen hele tiden, og ungene elsker jo. Ja, ja. Så det, og der sånn, hører du magien av liksom, å høre et album fra start til slutt. Da. Det er sånn ting jeg ikke gjør så andre steder enn i bilen. Det er bare så, for en nydelig opplevelse det er liksom, å få, liksom, ta hele reisen fra A til Å. Da. Ja. Nei, jeg er jo helt søkkel for album. Jeg mener at albumspor er liksom, det er selve gullet i musikken, og singler er jo greit nok, men singler blir du ofte lei og gjeldspilt og ferdig med. Liksom, det er sånne artister du er egentlig ferdig med, fordi du har hørt singler så mye, men når du plutselig går inn og tenker, oi, det er jo noen som kom etter den singelen på plata. Og det er ofte, og måten man jobber med. Tenk deg et eksempel som jeg fant ut nå, når vi holdt på med norske albumklassikere, The Kids. Ga jo to plater. Det var Norske Jenter og Sønner av Norge. Og de kom ut i 81 og 82 eller noe sånt nå. Og så kom det i 95 eller noe sånt, en samleplate med The Kids. Ja, greit. Og så kom det 10 år etterpå, ny samleplate med The Kids. Så det betyr at egentlig, det er de samme låtene som var på, som er noe ekstra stash på, men det betyr at enkelt av disse låtene, fra altså en av Norges historiens mest solgte popplater, folk vet ikke hva det er for noe, fordi de har bare hørt hitsene som er plassert i en litt annen rekkefølge to ganger etter hverandre, med full TV-pakke. Så når vi ga ut de platene på nytt igjen nå, så var det sånn der, fuck, det er jo låter som jeg husker fra når jeg var ung, men som jeg har glemt, fordi at de er liksom blitt borte da, fra bevisstheten til folk. Mm. Og det mener jeg liksom, hvordan du er som en artist når du tenker at nå skal den bygges litt opp, og så skal den stoppe, og så skal du begynne rett på en litt sånn avslutt, sånn at du skal liksom få en sånn, det var en deilig opplevelse etter en sånn trøkklåt som plutselig går ned, og så begynner med noe vakker pianospill, og så avslutter det kanskje med, liksom, man tenker kanskje LP da, hvor den siste låta på side A skal være en rolig låt, sånn at ikke det avslutter med et pang. Så de har tenkt så mye på rekkefølge og sånt da, som Spotify bare driter helt i.
Ja, det har ødelagt hele den skjermen der definitivt, ja. Så det jo selvfølgelig fordel med tilgang til musikk og liksom hele den pakka der. Jeg skal jo si at jeg oppdager jo veldig mye ting jeg aldri sånn veldig sære fjerne ting som algoritmen fanger opp at jeg faktisk liker, så det jo ting jeg også liker med algoritmen med Spotify som Discover Weekly har jeg hatt veldig stor glede av da, for eksempel. Jeg tenker på Spotify som liksom buffeten på danskebåten, mens platene mer ja. Det å gå på en Michelin-restaurant. Nei, men vi vil ta en bare kjapp pissepause. Ja, tisse og koste.